deltagelse. Så det, blir, det er jo selv klart en bok om, om fremmedfrykt. Og Hirka har en barndomsvenn som heter Rime. Rime er helt annerledes enn hun. Han har vokst opp med rådet. Han er en adelssønn og arving til en av de tronstolene. Og er et ikon på mange måter, så altså, barnet alle venter på og sånt. Så, så han har vokst opp under veldig strenge forhold og har lært å holde masker og sånt. Og de to er ekstremt ulike, men de har en ting felles, og det er det sterke behovet for å gjøre noe riktig. Og så gjøre det som er rett. Men de har helt ulikt syn på hva som er rett. Han er en drapsmann. Hun er en helbrede, liksom. Og det er jo nesten sånn at hun stod, va? Ikke snusk en. Nei. To annen kommer igjen. Ok. Lite snusk. Det blir verre. Så jeg har... Spoiler da, men jeg har hørt, det er... jeg kjenner en kar som jobber i bokhandel. Og han sier det kom så jättemånga besvikne tenåringsjenter inn som hadde lest Twilight. De hadde fulgt det intense forholdet gjennom tre bøker. Og äntligen skulle de ha seg, sant? Äntligen skulle det skje någonting. Och det som sker då, det är att hon går in till honom, fade to black. Vaknar upp dagen efterpå. Och då är madrassen revet sönder och det fjär överallt under blåslagen och det har gått rätt häftigt för sig. Fast vi får inte se någonting. Vi får fade to black och de var jättebesvikna. De var arga för de hade vi ska se någonting. Så jag har inte tänkt att fade to black. Jag har läst nattens demon. Ursäkta. Ska jag parallellläsa sen då eller? Ja precis, jag bara, här har du... Ja, bra, bra.